Jeg heter Egil Olsen og er 24 år og fra Gibostad. Jeg begynte på Gibostad på blålinja i 2008. Så gikk jeg det året, og så begynte jeg på fisk og fangst på Skjervøy og på Gibostad. Og begynte som lærling på trålar. Var der en liten tur, men trivdes ikke. Og så har jeg en svigerbror som jobber i SalMar, og han ordnet meg lærlingejobb her. Så begynte jeg som lærling i Kvalvika, jobbet her i litt over et år. Og så jobbet jeg på to andre anlegg, og så jobbet jeg litt på servicebåt. Og så for jeg inn i militæret og kom tilbake da. Og så begynte jeg som driftsleder her i Kvalvika, og har vært driftsleder her i to år. Her på denne lokaliteten som heter Indre Bringene, så har vi nå 1,2 millioner laks. Og vi holder på å sette ut, så vi skal få 2,7-2,8 millioner. Og her er det 6 faste ansatte pluss meg som jobber, og en del vikarer nå i starten. Så det blir kjempestort. Etter hvert så skal vi kanskje splitte inn til et nytt anlegg som blir lenger inn her. Og da blir det to anlegg som jeg blir ansvarlig for da. Oppgavene mine som driftsleder er for det første så er jeg ansvarlig for produksjonen her og planlager den. Og så er jeg ansvarlig for HMS-en og oppfølging av folk. Og det meste planleggingen egentlig, så det er nok å gjøre.